Da skal det handle om lyrikk. Som jeg har forstått det da, så det få som leser en hel diktsamling i løpet av skoletiden. I ungdomskritikerpris så det stadig vekk nominert diktsamlinger. Og i fjor så var Å høye dag av Steinar Opstad nominert. Merete Bratsberg også fra Kristiansund videregående skole var med. Og leste den med klassen, og har i, det var i fjor, og i år så har hun brukt den diktsamlingen og tatt den med inn i andre klasser, og nå vil hun snakke om sine erfaringer med det. Ja, hei. Jeg jobber på Kristiansund videregående skole. Ikke derfra, men det spiller ingen rolle. Jeg har veldig mange klasser som yrkesfag. Så har jeg litt allmennfag på den måten at det teknisk allmennfag, så det egentlig yrkesfagelever i interessene da, for dem de veldig sterk teoretisk. Jeg har vært med to ganger i ungdommens kritikerpris, begge gangene med sånn TAF-klasse. Men det jeg har gjort i etterkant, og som kanskje det jeg mest skal snakke om nå, det hvordan jeg praktisk har brukt de erfaringene inn i helt vanlige yrkesfagklasser. Og hvis jeg nå får en vikartime, så tenker jeg med en gang, ja, men da tar jeg et Steinar Opstad-dikt. Det ville jeg ikke tenkt før. Og det jo noe med at hvor mye plass gir vi da diktet i norsktimene? Det jo litt sånn, skal jeg si, klisjé å tenke at yrkesfag ikke kan lese dikt. At kanskje ikke det så populært. Du kommer kanskje inn i klasserommet og sier, ja, så må vi lese noen dikt. Det kanskje ikke så lur måte å presentere det på. Så jeg tenkte at når jeg skal komme med dikt nå, så skal jeg prøve å ikke bruke ordanalyse. Litt for det også at Bjarte skrev til meg, så sa, hva tenker du å snakke om? Jo, og så kom analyseordet mitt opp med en gang, så svarte han, alltid kommer det ordanalyse når jeg snakker med norsklærer, så søren heller. Nå skal jeg prøve å gjøre diktanalyse på en annen måte, og jeg skal si etterpå at nå har vi analysert på en måte, men med litt andre oppgaver. Og i lærebøkene så det jo litt forskjellig blanding av gammelt og nytt, mannlige, kvinnelige forfattere, det nynorsk og samisk og bokmål. Og jeg må si at jo mer jeg holder på og leser selv, og jo mer jeg med på sånne ting som dette her, så velger jeg selv utifra tekster som jeg liker. Så for de som hvis det noen forlagsfolk, så bruker jeg egentlig mindre og mindre tekstboka, eller tekstdelen i læreboka. Første gangen jeg var med da i, med klassen min ungdommens kritikerpris, meldte meg på, eller elevene laget søknad, og så fikk vi denne lista. Og så fikk jeg liksom tenkt, Rimbereid og Opstad. Hjelp, tenkte jeg. Dette blir vanskelig. Det jo to av de lyrikerne jeg selv setter veldig stor pris på, men jeg har aldri kommet til å tenke på å ta dem med til elevene. Og det var sikkert en veldig dum tanke før, for det hvorfor ikke gi elevene det beste. Så Det viser seg jo at elevene like gjerne kan lese det, men at den kanskje må jobbe, sånn som du snakket om nå, om førprosessen, altså før lesing, før du deler ut boka eller teksten. Så har jeg også bedt elevene om å bruke en Facebook-gruppe ganske aktivt. Vi laget en egen gruppe nå siste gangen for ungdommens kritikerpris, sånn at det så stor der gjaldt bare ungdommens kritikerpris. Så jeg la ut alle lenker der. Jeg satte sånn, og laget sånn meningsmåling. Jeg hadde også med en forsker fra lesesenteret i Stavanger. Han satt og følte med fra sidelinje. Og kritikerfatter Gro var med der. Og jeg brukte blogg, så elevene har blogget. Og når jeg leser tilbake i bloggen, så ikke lyrikken den som fikk mest plass, dessverre. Så jeg kan ikke akkurat slå i bordet med det. Men det en blogg som heter TAF-bloggen, og den, ja, den powerpointen blir nå lagt ut. Gjør den ikke det, Bjørte? Jeg hadde egentlig en fin powerpoint. Så nå skal jeg fortelle litt om hvordan jeg har da gått litt bort fra tradisjonell analyse av virkemidler og over på mye mer spennende metoder. Fordi jeg tror at den analytiske tilnærmingen ødelegger magien. Og det noe litteratur som har magi, så må det jo være dikta. Så hvis du kommer med dikt og analyse liksom modellen i samme øyeblikk, så det jo nesten som å ødelegge liksom utgangspunktet. Og nå skal dere få høre hva jeg har gjort. Jeg hadde jo egentlig også med, jeg har ikke hørt så mye om læreplan egentlig i dag, men i læreplan, som jeg hadde også i PowerPointen, så det samtaler man skal ha. Man skal lese, og så skal man analysere. Jeg føler kanskje at vi analyserer litt mer enn vi gjør det andre. Så jeg har da tenkt at vi må ha samtaler, og de må være åpne. Noe jeg også forundrer meg over forresten er at første år på studiespes og to år på yrkesfag, det er jo samme læreplan, men du verden så ulike de lærebøkene er.
apropos det. Så nå tenker jeg at nå skal jeg gi det beste til, til også byggfagklasse som jeg har hatt litt rann. Og det første jeg har gjort da, at før jeg har gitt inn noe dikt, så har jeg sagt, nå skal vi ha en assosiasjonsøvelse. Altså jeg skriver et ord på tavla. For eksempel skrev jeg ordet jord. Nå får du 2 minutter til å skrive assosiasjonene til ordet jord. Og det veldig kort tid, dere må skrive fort. Og da skrev elevene masse forskjellige ting. Og så tok vi en oppsummering på tavla, da var det sånn moll, eller å bli skitten på fingrene, eller å jobbe i hagen, eller blomster, og noen begynte å tenke på jordkloden, noen begynte å tenke på universet og stjerner og planeter. Og det ble veldig mye forskjellig. Det var veldig bra, for det jeg hadde som baktanke da, selvfølgelig, var jo at de på en måte åpnet opp, i stedet for å tenke at jeg liksom bare spør, så hadde de selv allerede assosiert i veldig mange retninger. Og ordforrådet, ikke minst. Elever har ikke det ordforrådet vi har, og det lett å glemme. Sånn at i diktet til Steinar Opstad, for eksempel, så han skriver jo mye sånn, litt sånn klassisk, kanskje litt sånn alvorlig, kanskje også litt sånn gammeldags. Og da bruker han ord som elevene ikke forstår. Dåre, oblat, synder, kår, sjel, våron til og med, må vi forklare. Plogskjær, fure, utukt. Kanskje de har hørt om det, men det slett ikke alle som vet hva det er. Så at i diktjobbinga så kan du faktisk få økt ordforråd. Jeg har også gjort noe som jeg selv synes veldig gøy, og som det første jeg tar fram hvis jeg skal ha en klasse, får et sånn oppdrag på spark. Og jeg glad jeg tok det med meg nå, for jeg hadde jo egentlig bildet av det, men nå får du å se. Jeg brukte et dikt av Steinar Opstad som heter Våron. Kopierte det litt opp i størrelse, klippte det opp i strimler, linje for linje, og samlet det sånn. Det veldig viktig at det ikke blir tullig, da blir det, ja, det blir jo kreativt da. Så deler jeg ut en sånn til hver elev, og så skal de prøve å legge disse linjene i en rekkefølge som de synes er fint. Og jeg sier ikke at nå er det om å gjøre å bli mest like fasiten, for det er på en måte ikke sånn, men det er akkurat som det er et slags konkurranseinstinkt som våkner likevel. Og så sier jeg, nå får du ikke så mye tid, og det prøver jeg å gjøre for å presse det litt, og de begynner å legge ned et slags puslespill. Og som regel så må jeg si, nå begynner vi, nei, vent litt grann. Og så sitter de da sånn. Og når de da har laget seg en versjon, så pleier jeg å lese opp noen av disse høyt. Og så til slutt så bruker jeg noe som jeg, da det var forfattermøte med Steinar Opstad for 1 år siden, så visste jeg hvor flink han var til å lese høyt, så jeg filmet det. Og så sier jeg, nå skal dere få høre den originale. Og hvis jeg hadde bare startet der med å si, komme inn i timen og si, nå skal du få høre Steinar Opstad lese et dikt jeg var på i fjor, og så videre, veldig engasjert jeg, så ville elevene tenke, å ja, ok. Men nå har de sittet og puslet dette diktet, og de er veldig spent på rekkefølgen på de linjene, og de følger altså så godt med, det er nesten som å ha en kahoot, og alle liksom sitter og sammenligner og sånn, og til og med tror jeg noen googler det, for det er akkurat det diktet ligger ute. Og det er en sånn fin måte å få fokus på da, at elevene også faktisk, også de taktile, har liksom noe å ta på, at diktanalyse blir papirstrimler som skal legges i en rekkefølge. Og så vil de jo faktisk oppleve noe av den prosessen som han har hatt når han skrev. Han sitter vel ikke med papirstrimler, men han flytter på mange ting. Flytter og flytter og flytter. Og noen synes kanskje at de har laget en finere versjon av våren enn du. Nei, det var ikke så fint det. Mitt var mye finere. Og da tenker jeg at de har et helt annet forhold til den teksten da. Jeg har også gjort sånn at jeg har gitt de noen stikkord bare fra et dikt. Nå ble det litt rot i rekkefølgen her. Jeg har gitt de nøkkelord fra et dikt, så jeg plukket ut noen ord uten å si titlen, for titlen ville røpe for mye, så jeg skrev for eksempel på tavla blodpose, rødt, salme, spade og kirkeorgel. Og så må de da begynne å tenke, hva kan dette her handle om? Og så kommer de med forslag, og jeg skriver ned forskjellige ting. Og så fant vi ut at hvis jeg hadde tatt bort ordet blodpose, så kunne dette her ikke sett, for mange tenker begravelse her da, men hvis blodposen ikke hadde vært der, så kunne alt dette vært et bryllup for den del. Og dermed så får du på en måte mange mulige løsninger. For det finnes jo ikke noe fasit på en diktanalyse. Og så har jeg også gitt de bare titel, og der valgte jeg den søndagsdrukne, som for øvrig er Steinar Opstads eget ord. Søndagsdrukken, det var så vanskelig å oversette til engelsk, som du sa. Men hva er det for noe da? Og da begynner klassen å assosiere her.
Så jeg tok et bilde av tavla. Det var hangover og søndagsfyll og kjærlighet og alt mulig rart, men det er jo ikke det det handler om. Men da har de på en måte allerede begynt å lure, så litt sånn undring. Ja, hva handler dette om? Søndagsdrukken var det? Søndag, altså kjedelig dag kanskje, hviledag. Altså starte en liten sånn tankegang da. Og det har jeg også opplevd at det fungerte veldig bra, sånn at når jeg da tar frem diktet, så opplever jeg at det var helt annerledes enn de hadde tenkt. Men da følger de litt mer, og det er ikke noe hangover i det hele tatt i det diktet. Høytlesing er jo en annen ting. Da jeg hadde klassen min med i fjor, det taffelever er veldig sånn ordentlig og skikkelig og flinkeser på mange måter. Jeg vet ikke hva de tenkte om de forfattermøte, men de hadde vel litt sånn lav forventning, tror jeg. Ja, det ble sikkert greit. Men det de sa etterpå, at det var utrolig engasjerende, og noe av det de sa, som jeg ikke hadde tenkt så nøye på, det var at når Steinar Opstad satt seg der og begynte å lese dikta sine, så sa de, oi, nå ble de annerledes. Altså, fordi dikta vi hadde sittet og lest bare sånn, og så satt han og leste med den intense eiendoms, hva skal jeg si, når du har skrivet dikter selv, så lyder det helt annerledes. Og det tror jeg elevene opplevde som veldig sånn, mye mer sånn, det traff de mye mer da. Og det var jeg som sa, det burde jo vært lydbok. Og ja, det burde det jo vært. Så man bør jo egentlig lese dikta, om ikke du har forfatteren eller poeten selv, så kan den jo be elevene lese dikta høyt. Og så kan du godt be de å lese det på litt sånn tøystøtte. Det kan godt være Jan-Erik Vold-lesninger av og til, men for å få det høyt og på forskjellige måter. Men det bør høres. Og lyrikk er jo lyre, det er musikk, det er noe du hører. Det er ikke noe man bare sitter og leser for seg selv. Det samme med slampoesien i fjor, den var fantastisk. De var helt slått i bakken av den. Da må man notere det. Så jeg opplevde at de fikk en slags nesten sånn øyeblikksopplevelse at poesi ble framført, at det var noe spesielt og at det var noe som annen litteratur ikke har, for dikt er jo mye mer sånn kompakt i formen. Jeg har ikke hatt så mye sånn vurdering på disse oppgavene her da. Det vanligvis er det jo den analysen man driver og setter karakter på, men jeg hadde lyst til å fokusere mer på opplevelsen av litteratur. Og det synes jeg klarte å for min egen del også, faktisk veldig mye mer igjen for de timene. Jeg gleder meg når jeg tar med meg disse her inn i klasserommet, så vet jeg at dette blir bra. Og så jeg har også en høyere forventning selv. Og ja, en annen ting som jeg også har gjort forresten, det siden diktet er så kompakt, så har jeg bedt dem om å bla igjennom diktsamlingen, da vi hadde hele samlingen, og så skulle de finne en favorittlinje. Og da måtte de lese på en litt annen måte, noe som de synes var fint, og så delte de det da på Facebook-gruppa. Og det synes jeg var en sånn, du klarer ikke å lese alt og mene om alt, men liksom finne noe og leite etter noe som du liker, det må jo også være fint. Jeg tenker at diktlesing i skolen bør ha som mål at elevene opplever noe, nesten litt sånn religiøst, det kanskje farlig å si, men altså en slags opplevelse som personlig. Altså noen ganger så opplever du noe, andre ganger så berører det deg ikke, men at du i hvert fall har et sånt spenn da, i det du leser som kan treffe noen, og at det er lov å være alvorlig, og jeg håper snart til slutt på det at alt er så ironisk og morsomt hele tiden, det er så slitsomt. Jeg er da på Nordvestland, og jeg skjønner ikke ironi. Ikke sånn som de gjør i hvert fall, så det strever jeg med, jeg gleder meg til den tiden er slutt. Nei, men altså, at det er lov å være alvorlig, det er lov å stille store, viktige spørsmål og lese alvorlige tekster. Og dette her vil jeg altså at skal øke ordforrådet, berøre elevene på en annen måte enn kanskje mye annet, åpne opp med alle de assosiasjonene de bør kunne få, språkglede og språklek, sånn som det blir med puslespill, også et språkalvor. Og jeg tenker at de trenger ikke å forstå alt. Jeg forstår ikke alt, og det er heller ikke noe mål, men det er kunst, sånn som vi har hørt her i dag flere ganger. Og kanskje de får en aha-opplevelse, kanskje de begynner å tenke på blomster eller lukter, eller altså jeg kombinerte også dette her med kreativ skriving, sånn at jeg synes dette her er veldig spennende, det med sansene våre, for det lukter, det blomster og så videre, da må jeg også få syriene, nei, hva det igjen, da må vi google syriene, må de se bildet, åja, det var den, og så, åja, den lukter sånn, og så kommer du liksom i kontakt med noe annet enn bare det her kontraster og gjentagelse og sånn. Og jeg tenker at det som er det aller viktigste, det er jo at de da opplever at diktet kommer med det utsigelige, ikke sant, som dere kjenner til. Det er jo det som diktet skal røpe. Og nå skal dere få høre mitt favorittsitat fra samlingen og Høye dag. Det er «For alt begynner med et plogskjær».
Og med det så det altså neste mann opp, det Steinar Opstad. Han debuterte 1996 med Tavler og bud. Han har gitt ut 7 diktsamlinger og har en ny på gang. Han har vært nominert 3 ganger til Ungdommens kritikerpris. Han har også skrevet essaysamlinger, og han skriver i den siste boka sin mye om far- og sønnforhold. Det handler om ettertanke og forsoning, se seg rundt, se seg tilbake, om fellesskap, om det å være utenfor eller innenfor. Og det veldig mye knyttet til bilder fra livet på landet, en gård, samtidig som at det ikke, han ikke den som er ute og pleier jordene. Jeg hørte Steinar Opstad lese dikt for første gang i Molde på Bjørnstjernefestival 2001, og jeg var helt fascinert. Og jeg gleder meg til å høre deg igjen. Vær så god.